Oi, oi, oi. Sier. Ja, riktig god morgen. Ja, skyer, det kan man gjerne leve med en dag, for det skal ikke bli særlig kaldt. Det skal holde seg 29 grader, tror jeg. Fremdeles har jeg problemer med Facebook, og jeg har problemer med bloggen min òg, faktisk. I går så lagde jeg en ganske lang blogg hvor jeg snakket litt om Facebook. Når den var lastet opp, sto det at ja, nå var den lastet opp, så da sletta jeg den fra iPaden min. Og så etterpå så ser jeg da på Facebook, på YouTube, at det står 'kan ikke konverteres til videofil', så jeg gidder ikke gjenta det nå. Jeg skal snakke om Facebook i morgen. Det er temmelig frustrerende. Folk har vært inne og hacka profilen min for andre gang. Og så skulle jeg få den igjen klokka 8 i går kveld. Men når jeg da, det hadde jeg ikke tid til å prøve, for vi hadde så mye annet å gjøre i går. Så når jeg da prøvde nå i formiddag, så står det at den er midlertidig stengt for vedlikehold. Jeg har prøvd å se den via min profil, da, via Endre sin konto. Han har jo Facebook-profil, han òg. Og alt ser jo ut til å være der. Til og med oppdateringer fra Twitter og Instagram og Ning og sånt, de kommer som de skal. Det eneste, jeg klarer ikke å komme inn på min egen konto som egen bruker, da. Men jeg regner med at det løser seg snart. Ja, i går så var det en stor demonstrasjon her i Merida. Og ja, den ligger på YouTube. Bare søk på Merida 1. mai-manifestasjon Merida, så finner du den. Det er ikke noe vanskelig. Eller bare gå inn på profilen til ETV Merida på YouTube. Ja, nå fikk jeg ikke filma så mye av det, men i hvert fall noen bilder ifra plassen i går. Det må vi ha med. Det aller meste jeg gjorde opptak av i går, det ble jo sletta når jeg sletta den videobloggen som aldri ble noe av. På Plaza Spania er det noen som holder på å gi Ayuntamientoen en liten oppfriskning før sommeren. Ja, det er jo bra at ting blir vedlikeholdt. Ja, enda en gang har vi tatt turen til Wok buffé, som har omenredet litt. Og absolutt til det bedre. Det her er litt av den maten jeg har tenkt å spise i dag. Josefa, kona til Paco, reiser i dag til Mallorca for å jobbe, mens Paco blir igjen her i Merida. Vi hadde en avskjedsmiddag på Wok buffé i går kveld med henne og Paco. Grønnsaker og fisk. Og litt pølsekjøtt og blåskjeller. På tirsdag så var da stengte en av de beste underholdningskanalene meg og Endre visste om. Den het XPL. Sånn skjedde det. Det er ikke alle ting som er så lett å forstå her i verden. Men denne kanalen her, XPL, Explorer, har sendt utrolig mye underholdning. God underholdning. Men se her. I kveld, fra og med klokken 24, så forsvinner denne kanalen. Og de takker for at vi har fulgt med dem i alle disse årene. Det er rett og slett temmelig uforståelig og bare trist. Explorer vil bli savna. Hvis vi er heldige nå, så kommer det. Nei, det gjør ikke det. Jeg håpte det hadde kommet en promo for dem, men nei. Men Explorer, rest in peace.
Rest in peace, Explorer. Værmelding for Merida 7. mai. Det er litt lett skydekke i dag. Lette slørskyer, men temperaturen vil komme opp i 29 grader allikevel. Skyene de forsvinner i morgen, og da blir det 31 grader. Og det skal ikke være mye skyer fremme ved vise langtidsvarslet. Reggen er der heller ikke mye av. I sjøen ut forbi Balearen og delvis på de regner det litt. Det er litt skyer midt i Spania, men ikke noe spesielt mye i vårt område. Det ser ut som det holder på å lette litt på Vestlandet og i Danmark hos Gabriel, og det får vi håpe. Temperaturene ser greie ut hele kommende uke, så vi har ingenting å klage på her i Merida. Ha en fin dag med RTV Merida.